Hei, jeg heter Heidi, og jeg underviser grunnkurset i mikroøkonomi ved Høgskolen i Molde. I dag skal jeg gi deg en kort orientering om hva et grunnkurs i mikroøkonomi går ut på. Først må du vite at mikroøkonomi er et matematisk fag. Mange studenter er ikke forberedt på hvor mye matematikk et grunnkurs i mikroøkonomi inneholder, men nå er du advart. Mikroøkonomi handler nesten bare om matematikk. Men ikke fortvil. Når det kommer til stykket, er kravet til matematikkferdigheter likevel ikke så avanserte. Men litt forkunnskaper må du ha, om du skal mestre oppgavene du får i løpet av kurset. Jeg skal konkretisere dette litt etter hvert. I mikroøkonomifaget lærer vi å bruke matematikk for å svare på spørsmål av typen: hvor mye skal en forbruker kjøpe av hvert tilgjengelige konsumgode for å bli mest mulig fornøyd? Hvor mye skal en produsent anvende av hver enkelt innsatsfaktor for å produsere mest mulig effektivt? Hvor mye skal en produsent produsere av produktet sitt for å oppnå størst mulig fortjeneste? Slike spørsmål opptar særlig næringslivet, som ønsker å finne nye markeder å utvikle produkt for og tjene mest mulig penger. Alle de spørsmålene jeg nevnte er slike som skal besvares med tall. Altså må vi lage oss regnestykker for å finne svarene. Dessuten trenger vi regnestykker når vi ønsker å besvare spørsmål av typen: hvor stor gevinst oppnår samfunnet som følge av markedsøkonomien? Hvordan kan gevinsten av markedsøkonomien bli størst mulig for alle? Det er også mulig å bruke mikroøkonomisk teori til å gå mer i dybden, og for eksempel analysere effekten av tiltak som har til hensikt å øke velferden for enkelte grupper, redusere miljøskader som følge av økonomisk aktivitet, og mye annet. Slike spørsmål opptar blant annet politikere som ønsker å påvirke samfunnsutviklingen i en bestemt retning. I løpet av kurset ønsker vi at studentene skal få en viss intuisjon for viktige økonomiske sammenhenger. Slik intuisjon kan ofte uttrykkes med figurer som illustrerer resonnementet bak de konklusjonene vi trekker. Når du er ferdig med dette kurset, skal du være i stand til å tolke en rekke forskjellige figurer som illustrerer mikroøkonomisk teori. Denne figuren viser hvordan en stor og dominerende bedrift tilpasser seg i markedet med hensyn til den mengden de produserer og hvilken pris de tar for produktet. For å kunne uttale oss med større presisjon tar vi i bruk matematiske formler og ligninger. Det finnes en direkte sammenheng mellom de ligningene vi bruker til presis beskrivelse av økonomiske forhold, og de figurene vi bruker til å illustrere det samme. Teksten du ser her er et utdrag av hvordan vi utleder en indeks for å måle hvor mye markedsmakt en stor og dominerende bedrift har i markedet for produktet sitt. Verden er for komplisert til at vi kan inkludere alt i våre analyser. Et uunnværlig grep vi må ta er å forenkle og sette ting på spissen. Den vanligste måten å gjøre det på er å koke virkeligheten ned til en kontrast mellom to motsetninger. Tallet 2 er en gjenganger i våre modeller. Mikroøkonomisk teori beskriver økonomi som en aktivitet som involverer to kategorier av aktører. Dem kaller vi produsenter og konsumenter. I markedet er de representert ved hver sin kurve, nemlig tilbudskurven, som viser summen av alt det produsentene produserer, og etterspørselskurven, som viser summen av alt det konsumentene ønsker å kjøpe. Kjernen i konsumentteorien er analyse av konsumentenes valg mellom alternative varer og tjenester i godemarkedene. Selvsagt gjør vi det til et valg mellom to alternativ. På samme vis er et av de viktigste valgene til en produsent kokt ned til å finne det optimale kombinasjonen av to innsatsfaktorer for å produsere mest mulig effektivt. Produksjonen er effektiv dersom den skjer til lavest mulig kostnad.
Men dette er ingen svakhet ved analysen. Når vi har en god modell for å analysere et valg mellom to alternativ, kan vi enkelt utvide modellen til å omfatte et større antall alternativ. Analysen av konsumentenes og produsentenes valg mellom to alternativ er matematisk sett helt identisk. I den analysen bruker vi en figur som ser slik ut. Dette er et koordinatsystem med de to alternativene på hver sin akse. Vi kaller figuren for et faktordiagram når det viser produsentens valg, og for et godediagram når det viser konsumentens valg. Når vi senere skal resonnere oss frem til egenskapene til den ikke-lineære kurven du ser i dette diagrammet, må vi passe på rekkefølgen til variablene på aksene. Er du ikke fjellstø på denne rekkefølgen, kan det være lurt å ha en fast regel for hvilken variabel som hører til hvilken akse. Ellers kan det lett bli sur. En intuitiv regel er å alltid sette alternativ 1, som gjerne har variabel navnet X1 på første aksen, og alternativ 2, gjerne kalt X2, på andre aksen. Første aksen er den horisontale aksen, og andre aksen er den vertikale aksen. Fra matematikken er du kanskje vant til å kalle disse aksene for X-aksen og Y-aksen, men i mikroøkonomi er det ofte slik at variablene på begge aksene heter noe på X. Så da kan det bli forvirrende å bruke disse gamle kjente betegnelsene. Så mitt forslag er at vi holder oss til benevnelsene første og andre aksen. Løsningen på den optimeringsoppgaven du ser her, er punktet der de to kurvene tangerer hverandre. Et tangenspunkt er et berøringspunkt, altså et punkt der kurvene kommer borti hverandre uten å skjære hverandre. I dette berøringspunktet har de to kurvene samme stigningstall. Det betyr at den deriverte av begge kurvene er identisk i dette punktet, som samtidig er et felles punkt. Et punkt som ligger på begge kurvene samtidig. Markedsaktørene møter hverandre i markedet. Her er de representert ved tilbudskurven og etterspørselskurven i et markedsdiagram. Du lærer fort hvilken av disse to kurvene som er det ene eller det andre. Det kommer vi tidsnok tilbake til. Vi bruker nesten alltid å fremstille begge disse kurvene som lineære. I markedsdiagrammet skal vi alltid la første aksen representere antall enheter av produktet, mens andre aksen representerer sånt som måles med penger. Her er enhetsprisen ført på andre aksen. For å finne løsningen i et markedsdiagram, må vi alltid finne skjæringspunktet mellom to kurver. I vår analyse er vi alltid på leting etter størrelsen på to variabler, nemlig variablene på de to aksene. For å finne to ukjente samtidig, trenger vi et system av to ligninger som er innbyrdes uavhengige av hverandre. Vi ser at i begge disse diagrammene våre har vi to kurver som representerer hver sin ligning. Det betyr at vi i begge tilfellene har nok informasjon til å kunne finne løsningen. I det ene diagrammet er løsningen et tangenspunkt, i det andre et skjæringspunkt. At du kan finne skjæringspunktet mellom to kurver er en av de matematiske ferdighetene det forutsettes at du behersker før du begynner med mikroøkonomi. Å finne et tangenspunkt er ikke vanskeligere enn å finne et skjæringspunkt, men det er sikkert mange ferske mikroøkonomistudenter som ikke umiddelbart vet hvordan man gjør det. Knepet er å finne det punktet på begge kurvene der verdien av den deriverte er lik, samtidig som punktet er felles for begge kurvene. Det som gjør dette litt utfordrende i mikroøkonomien, er at en av de to funksjonene vi trenger å derivere, er oppgitt på en slik form at vi må partiell-derivere den med hensyn på de to variablene vi skal velge mellom. For mange er partiell-derivasjon en av kneikene i faget. Men det er bare én ting å gjøre.
PUG-reglene for partiell derivasjon, og øv deg ved å partiell derivere mange forskjellige funksjoner, som selvsagt må være funksjoner med minst to forskjellige variabler. Partiell derivasjon er ikke annerledes enn vanlig derivasjon, bortsett fra at du må vite hvordan du skal forholde deg til de andre variablene. I et så matematisk orientert kurs som mikroøkonomi, vil du også støte på enkelte andre matematiske begrep du bør ha kjennskap til, som for eksempel prosent og gjennomsnitt, og du bør være i stand til å bruke ABC-formelen for å finne røttene til en andregradsligning. Nesten hele pensumet i et grunnkurs i mikroøkonomi tar utgangspunkt i en av disse to figurene. Greier du å knekke kodene for disse to typene regneoppgaver, da har du kommet langt. Til slutt. En konsument kan bare velge å kjøpe null eller et positivt antall enheter konsumgoder. En produsent kan bare velge null eller et positivt antall enheter av de innsatsfaktorene som inngår i produksjonen av produktet sitt. I et marked kan det bare omsettes et ikke-negativt antall enheter av et gode, og godeprisen må være et ikke-negativt tall. Med andre ord, mikroøkonomi foregår utelukkende i første kvadrant. Så oppsummerer vi. Mikroøkonomi bruker matematiske modeller og stiller spørsmål som besvares med tall. Figurer gir oss en intuitiv forståelse av sammenhenger i økonomien, og matematikk setter oss i stand til å gi en presis beskrivelse av de samme sammenhengene. I mikroøkonomi forenkler vi virkeligheten til to alternativ, som to typer aktører, to typer goder, innsatsfaktorer osv. Og for å løse oppgaver må vi finne skjæringspunkt og tangenspunkt. Og alt foregår i første kvadrant.